Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og i dag så er vi her med en innkjøpsvideo igjen. Vi har vært på Home & Cottage, butikken i Sarpsborg på Storbyen. Ja. Ja. Jeg husker aldri hva neste kjøpesenteret heter. Etter at vi la ut innkjøpsvideoen fra Home & Cottage forrige gang, så fikk vi en veldig hyggelig overraskelse i posten, hvor hovedkontoret til Home & Cottage hadde sendt oss et gavekort, for de syntes det var så hyggelig at vi hadde lagd video hvor vi viste frem hva vi kjøpte første gangen. Og i går så var vi på Storbyen igjen sammen med mamma, yep. Og var innom Home & Cottage, og da brukte vi gavekortet. Jeg må også si det at Linn Sandra, som var da den hyggelige dama som ekspederte vårs, hun fikk overraskende plass til mye oppi den lille posen her. Det take skills, for å si det sånn. Yes, så da tenkte vi at vi skulle bare vise dere hva vi hadde kjøpt. Vi kjøpte en pakke med muffinsformer. Dere vet vår forkjærlighet for muffinsformer. Men vi kjøpte de her fordi at vi har kjøpt noe annet også som vi skal bruke i en video senere. Som jeg tenkte det at da må vi jo ha muffinsformer fra Home & Cottage også. Pluss at de her var så utrolig fine med sånn ruter og sånn. Jeg vet ikke helt hvorfor, men jeg tenker veldig hytte når jeg ser dem. Mm. Og jeg tenker sommer, så da passer det perfekt nå til sommeren. De muffinsformene her kostet bare 29 kroner, og da får du 25 stykker, og det synes jeg er veldig bra. Ja. Til en senere video så har vi kjøpt 3 poser med sånn bakemix. Vi har kjøpt muffins, som da er hvorfor vi kjøpte muffinsformer, og de kostet 69 kroner stykker. Så kjøpte vi også dark chocolate fondant. Og orange cookies, og det her er sånn 1, 2, 3 poser som du bare skal ha opp i. Her skal du bare ha opp i smør og egg. Her skal du ha opp i smør og egg, ja, og smør og egg. Jeg fant den her som er crispy snacks, potato and paprika. Og det tror jeg er sånn som du kan på en måte knuse og ha opp på salat for eksempel, bare for å ha litt crunchy. Kult. De kostet 29 kroner. Jeg har aldri vært borte i det her før, så det var liksom, det er en sånn spennende ting å smake på. Så kjøpte vi en pose med crispy truffles, karamell og crunch. Altså, jeg vet ikke hva det er, men det høres veldig godt ut. Det har ordet karamell i seg. Så da måtte vi slenge med den også, og den kostet også 69 kroner. Så vi kjøpt 3 av sjokoladene deres. De koster 39 kroner stykke. Det er 2 av de som vi kjøpte forrige gang, chili og de med Gucci Berry. Men så fant vi en som de ikke hadde hatt forrige gang, som er melkesjokolade med karamell, salt og mandler. Ja takk! Nam nam! Kan jeg være så snill? Se bare. Helt til slutt, til 19 kroner, så kjøpte vi en pakke med make-up wipes. Jeg er alltid på utkikk etter en sånn wipe som fungerer veldig bra og sånne ting, og 19 kroner synes ikke jeg var dårlig pris i det hele tatt. Og det her er med aloe vera, og de heter Meraki. Det var det vi kjøpte på Home & Cottage denne runden her, som vi kaller det. Neste runde, da blir det sikkert innkjøpsvideo da også, for det kommer helt klart en runde til. Ja, mamma var veldig imponert over butikken, ja. Så hun skulle i hvert fall tilbake. Altså, jeg og mamma fant oss pute som vi har så sykt lyst på. Det var en sånn massiv pute som var 70x100 eller noe sånt nå. Men den var så deilig! Og den ønsker jeg meg virkelig, for jeg bare, åh, her kunne jeg sove godt. For den var sånn ordentlig stor, og den hadde bygd opp ryggen min litt mer når jeg sover på grunn av brokk og sånne ting. Så, japp, kan hende jeg må tilbake, ja. Tusen takk for at dere så på. Gi denne videoen her en tommel opp hvis dere liker innkjøpsvideoer. Abonner hvis dere har lyst til å se flere videoer. Vi legger ut 2 videoer hver dag. En hovedvideo og en vlogg. Og så snakkes vi i morgen. Ha det! Ha det!